Mange takk, det var sånn for meg et tusen takk. Ok, jeg kommer den lange veien fra Drammen, og neste låta er et sted, stedet jeg bor per i dag, det er et sted som heter Konnerud. Og Konnerud, det er mest kjent for oppfinnelsen av grillresen. Og det er ikke et sted i Kongeriket hvor det går så mange ektepar lører ut i like grilldresser som på Konnerud. Jeg flyttet til Konnerud, jeg kom dit i 1996. Jeg flyttet dit etter en av Kongerikets verste skilsmisser. Det eneste jeg fikk med meg ut av dette ekteskapet var en Opel Kadett fra 1985. Og en Opel Kadett fra 1985, det er en jævlig bil, for å si det rett. Stasjonsvogn var burgunder. Uten servostyring. Og de fire dørene som var laget for mennesker å gå inn og ut av, de gikk jo faen ikke an å åpne fra rundt 15. oktober til den 1. mai. Så jeg kjøpte meg en liten gul dunkarshus i postsvingen 4 på Konnerud. Lite hus var det, med ett soverom. Det var veldig dårlig vei. Så jeg tenkte, vel inne dette lille gulhuset, jeg skulle be alle mine gode venner og kollegaer og alt det. Jeg har fått masse kollegaer av dem, og endelig skulle vi rekke og kose oss og det holder. Og jeg begynte med Ole Paus, han skulle være den første gjesten etter huset. Og vi hadde en avtale klokken 15. Og klokka ble 15, og den ble 16, og den ble 17, og den ble 18. Da kom Ole Paus. Og jeg så han hadde en svart, sånn lav Citroën, litt sånn ekkel bil. Og jeg så han svinge rundt Bernåsbakken og ned på svingen, og vitne til han kom ut av den jævla bilen. Og han så grus og ferdig ut sånn, og de tynne beina hans, de sleit for å få rette seg ut. Og det tynne håret hans da han forover. Og jeg så det skrømte når han kom oppover mot inngangsdøren. Han var lut i ryggen, og han var egentlig en diarégul kappe. Og det første han sier til meg, når jeg åpner døra, han sier at det er kun de som kjører feil som finner veien hjem til deg. Så jeg tenkte at jeg kjenner jo Ole, det er helt typisk han, og det var helt greit, men det viser at det var jo faen ingen andre av kollegaen min som fant veien heller, og Kalviken surer og roter her, og Henning fant det ikke, og så Kleveland kjørte rundt på Konnerud i halvannen time i en Saab sportsbil. Men Sunde Eistad, han kjørte rett på huset. Rett på! Han hadde ringt til Brasjene og var utrolig kaffetørst, og ville stoppe innom for å få en kopp kaffe og se hvordan jeg hadde fått den. Og det bare vinte i bremsene på Sunde, og med raske skritt opp til døra. Hallo! Men Øystein fant ikke veien hjem igjen. Det er faktisk sant. Så Ole, jeg synes jo at dette var ganske festlig, hele episoden med Konnerud og alt det der. Og vi måtte bare lage en sang, og sangen ble hetende Konnerud.
kjører feil, så kommer du til en lang og mørklagd vei. Da har du havna på kongeritt. Da har du havna på snei. Der er det haugevis med byggefelt. Kjørte feil på Konnerud, så var det en kvinne som kjørte feil på Konnerud. Og hun ble umiddelbart forelsket i meg. Og det var egentlig helt... Det burde ikke skjedd, for at jeg... Altså, lykkelig ekteskap, så det gikk liksom faen i meg selv, og det over lang tid, så...
Og jeg hadde spist meg opp i ca. 90 kilo. Dette var 1996, og det lille håret jeg hadde på hodet falt av samme året. Så skysket ut, vet du. Uflipp, så er det. Jeg tror jeg hadde med å få gule herret her også i sekten. Og så lite tiltrekken. Men alt dette ble hun forelsket i, og det var... Hun kom fra Rogaland, fra Sandnes-traktene. Og det var Tordensky som kjørte feil på Konnerud i 1996. Så det ble en sang som heter Tordensky. Tåka hei sommer ved mellom trær.